¿Todo bien? Bilkross senior, hvor vi i første hit i tredje omgang skal møte start nummer 26, Petter Løn Hvitsted, den på Tønsberg med 6 poeng. Vi skal ha plass med 37. Thank you.
omganger. Så starten i hvert fall godkjent, og vi har med alle mann oppover. Og så blir det trangt da. Hva gjør vi nå da? Det Anders Olsson. Vegard som begynner før han. Vi står på siste rundepassering med Vegard. Han har ikke nok til grupp i Hansen-Rier. Og så er det Thea Durmovin som spiller hjelp av denne her nede. Og det ikke veldig uent at det Svensson som stikker på de første meterne. Og så får vi se hvem som bremser seg inn, og så blir det litt mer her, og det Løvlig kom
på hvert fall her. Og klarer denne stangen så lenge vi kommer. Nei, Lunde på en sjette. Mens vi på at han kommer i mål, så kan vi jo presentere neste beite på plata som består av stål med 41. Bjørnar Livgård, 1 på bord og 20 poeng. Han fyller en sted i 30, og var han med både Heiner ut i. Starten godkjent, og det var en kjempestart da! De fleste, men det vel Grenseberget da! Grenseberget kan jeg legge meg i føring, og så går det vel med som får med seg Steffen Bjerknes. Og da kommer også Furusen på inn her. Furusen går ikke noe fort, og det Bjerknes da. Et fort til uka, sa Sondre Jakobsen. Men det gikk da, tror jeg. Ole Ola Digre da, som ligger før i kolumet, og så Obek Orsi på bil på bil. Detter du ned, Sunniva. Da det Digre, og så marker det riktig godt ut av Rudi på jordvål, og da mister du også tredjeplassen din. Da det Thea Martinsen som var resten av langtaket sitt. Og så Digre og Obek da. Fortsatt gulken da, løvelig spøring, men vi får ikke følge seg på
Bjørn henger seg med I kampen. Vær så god.
bor de på en andre. De bor av Følgebøl på tredje. Skjermen i så på fjerde. De på Bergfølge på femte. Så bor de Martin Furesen. Da blir det litt opphold før vi kommer i gang med...